To etterpå. Ja. Så det er inn ifra Jønbø-parken. Journalist Tor Amon fra Villmarksliv her. Dere kommer. Du bakerst, du blir borte nå. Dere må liksom stå mer på ordentlig geledd på en måte. Skal vi vippe? Sånn, ja. Så er det bare fotosession for Villmarksliv. Det siste inn i en jakt mot deg her. Ja, stramme damer. Ja, vi tar den øvelsen en gang til. Ja, men det synes jeg, hvis vi klarer å gå litt tettere og nær sånn stikke hodet litt ut. Ja, det er bra. Da kan du begynne å gå. Kan du godt veive litt med børsen og smile litt og riste på hodet og... Young Guns er liksom skikkelig musikk her nå. Det ser ikke så dumt ut som det, skjønner du.